God morgen. Hei opp, ferdig på jobb. Skal nå hjem. Og jeg handlet det siste vi trengte til i dag på jobben. Så nå skal jeg hjem og lage vannbakkels. Og hvis de feiler helt, så har jeg også kjøpt en marengsbunn som jeg kan bruke. Fordi jeg har lyst til å lage vannbakkelskrans i stedet for disse bollene, så lurer jeg på om jeg skal lage kransen. Det er ikke det at jeg ikke tror jeg kommer til å få det til, men det er jo, du må jo steke den akkurat riktig og sånn, og så er det liksom det at du skal, altså at den ikke må falle sammen igjen, så hvis den faller sammen, så lager jeg pavlova i stedet. Nå skal jeg først bare få kjørt hjem og spist litt. Jeg spiste frokost, tror jeg, før jeg dro på lunsj, men før jeg dro på jobb, men det er jo nå 3,5 time siden. Må få meg noe mat til, og så får vi se hva jeg gjør. Kanskje jeg tar meg et par timer med søvn, bare for at jeg har vært oppe ganske tidlig og skal holde ut litt sent i dag. Driver og lager en sånn medisterform som Robin alltid lager på nyttårsaften. Jeg har fått oppskriften. Det er medisterdeig, eple, tørka aprikos, nellik, ingefær og muskatnøtt. Så nå driver vi og steker en liten sånn smakepølse, alt oppi sitt, smakebit. Så vi vet om den er ferdig. Så nå er det full matlaging på kjøkkenet. Og så litt frokost. Så har vi selvfølgelig også stjernen i showet, holdt jeg på å si. Kalkunen. Med ett termometer der, og ett termometer der. Det går litt forskjellig da, men den står på to forskjellige steder, så det er lov. Da har vi ordnet oss litt lunsj imellom alle slagene her. Petter har lagd tomatbønner, stekt poteter, bacon og et egg. God morgen! Jeg har ikke vært i dusjen enda, som dere sikkert ser, men jeg har tatt meg god tid på morgenen nå. Men nå måtte jeg stå opp for at jeg må få meg noe frokost, og så... Jeg vet liksom ikke om jeg gidder å gå i dusjen alt for tidlig. Jeg er veldig sånn, dusjer helst sånn rett før jeg skal bort. Jeg er veldig, veldig fornøyd med den neglelakken som jeg fikk av Guro. Han er kjempefin, pluss at den, altså nå har jeg jo det glitter oppå, men du må jo ikke ha det. Så jeg tror den er en sånn, altså den rødfargen var en sånn fin, klassisk rødfarge, sånn som jeg liker. Jeg husker ikke helt når det var det. Jeg tror det var uka før jul, så snakket jeg om disse kjøkkensprayen og... oppvassåpa fra Europris, som jeg og Guro var inne, vi var innom der for å sjekke om vi fant den. Og jeg fant kjøkkensprayen, så den har jeg kjøpt meg to av. Og så kjøpte jeg også baderomsspray i samme merke, men de hadde ikke mer igjen av oppvassåpa. Og så drev jeg og snakket med Helene om det på Snapchat. For du vet du er voksen når du har en samtale med en av dine beste venner på Snapchat om oppvasksåpe og kjøkkensprayer, da har du gått inn i voksenlivet, for å si det sånn. Jeg kom på det at Europris har jo nettbutikk, så jeg var sånn, ok, siste forsøket på å prøve å finne den, fordi det er ikke så veldig mange Europriser i nærheten her. Vi har noen som ligger, det ligger en i Vestby, eller liksom da mot Fredrikstad, Sarpsborg og sånn, men jeg hadde ikke muligheten til å kjøre rundt der og sjekke etter oppvasksåpa rett før jul. Så jeg sjekket på nettbutikken, og der hadde de den. Så jeg har fått tak i 4 oppvasssåper fra La Mia Casa Dishes. Dette er Lemon Balm. Jeg kjøpte 4 stykker, for jeg var sånn, ok, tenk om den går tom på nettbutikken også. Så jeg må ha et lager, og det kan også hende at jeg sjekker om en måneds tid, og hvis de fortsatt har dem inne, så kan hende jeg kjøper noen flere, for at jeg synes den lukter så fantastisk godt. De skal ikke stå her hele tiden da, for at jeg har i... skapet under vasken her, så har jeg liksom alt ekstra og sånne ting, men jeg må få rydda der inne, for at nå er det litt kaos. Så jeg bare satte dem her så lenge. Det her er jo da kjøkkensåpa, eller kjøkkensprayen, den heter Orange Thyme. Og så har du da oppvasksåpa her. Så akkurat nå så ser det som jeg bruker en hel haug med oppvasksåpe, men jeg bare satte der så lenge, for jeg skal se om jeg kan få rydda i det skapet, men det er litt problematisk for meg å få rydda i skapet alene, fordi at jeg klarer ikke å stå bøyd eller sitte på huk, sånn at jeg kommer ned til skapet, så du kan hende Guro om å hjelpe meg litt. Driver å lage dessert til i kveld, og jeg skal lage vannbakkelskringle. Dette ser ikke ut som en kringle, men jeg feilberegnet litt når jeg begynte å sprøyte med posen. Så da måtte jeg skjøte litt, og så var det litt sånn. Men dette blir en fancy kringle, det er jeg helt sikker på. Så nå skal den steke i 20-25 minutter, uten å lukke opp ovnen. Og så skal vi avkjøle den, og så skal vi fylle med gode ting etterpå. Sånn ble den senest ut når den er ferdig. Han sprakk der. Og han hevet seg ganske fint, og så datt den sammen. Så det jeg kommer til å gjøre er at jeg kommer til å legge bær og
fruktene og kremen sånn oppå der, så bruker vi det her som en bunn. Det får gå. Ganske fornøyd med hvordan det ble. Her også dekket bordet. Sånn her ser det fancy ut. Fant ut at de her var det mest nyttårsaften-servietten jeg hadde, så da ble det den. Nå fikk jeg sånn desembergave av pappa. Og så har Pia kjøpt sånn 2019-pynt. Fancy. Og så har vi bare satt på salt og pepper og litt tyttebærsyltetøy der. Og så har Petter laget sånn fancy sånn lysestake med fake lys som vi kan slå på sånn. Den ble fin. Nå begynner vi å bli klare. Vi har holdt på siden jeg kom hjem fra jobb i dag, så jeg har ikke fått tatt meg en lur. Så jeg kommer nok til å bli ganske fort trøtt i dag, men jeg skal holde ut allikevel. Ute så høres det nesten ut som det er nyttårsaften, eller klokka 12 allerede, fordi naboen, eller jeg vet ikke om det er naboen akkurat, men de driver og sender opp noen raketter ikke så langt unna oss. Så det har smelt. Første gang de sendte opp raketter var sånn rundt 2, tror jeg. Nei, det var enda tidligere også. Kanskje 1. Og da var det jo lyst ute. Da er det jo ikke så veldig vitsig å sende opp raketter, spør meg. Men man får egentlig ikke gjøre som man vil heller, for det er vel strengt at det ikke er lov til å sende opp raketter før klokka er 6 i dag. Men det er det ganske mange som har ignorert allerede. Prøver også å bestemme hva jeg har lyst til å gjøre med sminke, men jeg tror kanskje jeg bare kommer til å ta mascara på meg, og så ikke noe mer. Jeg har rett og slett ikke tid til å sette meg ned og begynne å ordne og styre med sminka nå. Så jeg tror mascara får være det som er. Jeg hadde også tenkt å krølle håret, for akkurat nå så har jeg naturlige krøller, så jeg hadde tenkt å bare bruke krøllhjernen og så gå over. Men jeg får se hva jeg får tid til. Jeg har egentlig ikke 100% bestemt meg for hva jeg skal ha på meg heller. Så det bør jeg jo kanskje også ordne. Det blir ordnings, det bare tar litt tid da. Det kan forresten hende at fra i morgen, altså fra dagen når den vloggen her blir lagt ut, så kan jeg legge merke til at vloggene og noen av videoene og sånn er merket med aldersgrense. Og det er fordi at Medietilsynet har kommet med nye retningslinjer for oss som legger ut YouTube-videoer, at det er visse videoer vi må markere med aldersgrense. Ja, vi har jo ikke akkurat videoer som man trenger aldersgrense på, så de fleste kommer til å stå da tillatt for alle, men det er bare sånn at dere vet at det er det markeringen betyr, at vi må bare markere at han er tillatt for alle da. Det er egentlig noe unntak, sånn som matlagingsvideoene som trenger egentlig ikke å merkes, men jeg tror vi bare kommer til å merke alt, bare for å være sikkert, eller bare for å være sikre, for det er litt sånn, det er så dumt å markere feil eller gjøre noe feil, så da bare gjør vi det sånn. Så hvis dere legger merke til det, så er det grunnen at det er bare fra 1. januar så er det nye regler på det. Det her er det jeg skal ha på meg i dag. Det er ikke det mest pynta, men jeg har en litt sånn dårlig ryggdag i dag, så derfor så hadde jeg lyst til å ha på meg noe som var litt komfortabelt. Så derfor så ble det den blå kjoletunika-tingen her. Så det får heller bare være. Jeg orket ikke å ha på meg liksom noe som... Ja, når jeg, den sånn pyntet ting har det med, liksom, du blir litt sånn, ja, ikke lett å bevege seg og sånn, i hvert fall synes jeg det da. Så jeg hadde lyst til å være litt komfortabel på grunn av ryggen, og da ble det den her, og så er det fryktelig mørkt. Jeg har ikke gjort noe med håret, jeg har bare føna det, har ikke sminket meg. Heldigvis skal jeg bare være sammen med verdens beste venner, så de tror jeg ikke kommer til å være veldig sånn, fornærme meg på at jeg ikke har gjort noe mer effort enn det her.
Da er det 2019. Godt nyttår alle sammen. Klokka er 13:50. Alle har nettopp dratt hjem, så nå skal vi gå og legge oss. Halsen min er totalt snurpa sammen, så jeg klarer nesten ikke å svelge eller prate. Så tjoho, starter 2019 bra. Dette blir et veldig bra år, det er jeg helt sikker på. Da sier vi bare tusen takk for i dag, tusen takk for 2018. Og vi gleder oss til å begynne 2019, og vi gleder oss til å ha 2019 sammen med dere. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Hjemme igjen, og godt nyttår, folkens. Klokka er nå 13:55, så det har jo vært 2019 i snart 2 timer. Men da er vi her, da. 2019. 2018 er over. Det kommer til å være veldig rart. Det er alltid den der tilpasningsperioden, sånn når man må huske på å skrive 2019 og ikke 2018 i stedet. Men jeg sier igjen godt nyttår, og så sier jeg god natt, for nå er jeg veldig, veldig trøtt. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og tusen takk for 2018. Og så ses vi i morgen.